President, dette er et tema som mange er opptatt av, ikke minst i norsk næringsliv. Derfor er det litt overraskende for meg å høre representanten fra Arbeiderpartiet beskrive det å ta opp disse temaene som en svartmaling av situasjonen som er. Ingen har sagt at det er noe galt med de tiltakene som er i gang. Tvert imot. Men målene er ikke oppnådd. Og spørsmålet fra interpellanten er jo, hva kan vi gjøre? Og da synes jeg det blir helt feil å avfeie det som en svartmaling av situasjonen, og svare med utsagn som at Norge er et godt land å drive næringsvirksomhet i. Det er det for så vidt ingen tvil om. Men det som nå er saken, er at vår konkurransekraft er betydelig svekket i de senere år, og det har selvsagt også sammenheng med krisen i Europa, som statsråden er inne på. Men det betyr jo da nettopp at i en sånn situasjon så må vi jo bruke alle de midler som er tilgjengelige for å reparere på den situasjonen. Ikke akutt, men på sikt. Og da ligger forskning og utvikling i bunnen. Hvis vi skal bli de ledende i verden på innovasjon, som statsråden er inne på, som vi for så vidt alle ønsker, så er det helt nødvendig. Og da mener jeg, at det hjelper ikke å bombardere Stortinget med statistikk og prosentregning om hva som er gjort. Det viktige for oss, og det som interpellanten er interessert i å høre, er hvordan tenker man seg det fremover. Og jeg er for så vidt enig i at næringsministeren har begrensede tiltak i sin portefølje. Flere har vært innom SkatteFUNN her. Der har vi flere ganger foreslått utvidelser. Jeg synes at å møte det som representanten Heggø gjør med avgrensningsproblematikk, er å undervurdere næringslivet i betydelig grad, for det betyr jo at man rett og slett mener at de ikke har tenkt å håndtere dette på den måten som de skal gjøre. Så jeg synes at heller, som statsråden gjør, heller å fremheve hva det offentlige har gjort og gjør, og at der vokser bevilgningene, så vil jeg heller sett på hva kan vi gjøre for næringslivet, og særlig for de eksisterende bedrifter. Ikke bare det som skal skapes på nytt, men de eksisterende bedriftene som er i gang, for der foregår utrolig mye innovasjon, mye forskning, mye utvikling. Og da blir det også naturlig, å gå litt utover statsrådens portefølje. Men han liker jo det av og til selv også, å gå utover porteføljen sin. Særlig for eksempel i forbindelse med formuesskatt, kan ikke la være å minne ham om det. Hvis norske bedrifter fikk beholde de 12-14 milliardene som er i formuesskatt til å investere i sin egen virksomhet, og da snakker jeg om de som er i gang, jeg snakker om de som tjener penger, de som dessverre, vil noen si, har formuer som eierne betaler formuesskatt av. Det var også penger som helt sikkert ville bli satt inn i forskning og utvikling. Jeg tror at det ville være et av de svært gode tiltakene. Så vil jeg gjerne nevne et område til. Vi skal få en gjennomgang av Innovasjon Norge. Innovasjon Norge går jo ikke direkte på forskning og utvikling, men mange bedrifter og mange søknader ligger i grenselandet mellom det. Også der bør man se på om virksomheten er nok fremtidsrettet, om den går nok inn mot det vi skal leve av fremover. Det er betydelige midler som ligger i dette området hvert eneste år. Også det burde være gjenstand for en vurdering når vi kommer så langt, president.